Her litt om hvordan jeg lagde det her snakespillet. Når du starter scratch så har du denne katta som står på skjermen, og den klipper du bare ut. Nå bruker jeg offline-editoren, som man kan laste ned til datamaskinen og bruke der. Det blir litt forskjellig fra når du jobber med online-editoren, men stort sett så er det likt. Så skal vi da begynne å tegne denne slangen, og da trykker du på tegn ny figur, som er denne penselen der. Så må du forstørre så mye som mulig, sånn at du ser krysset sånn som det der. Så trykker du på lag rektangel, og så trykker du på et åpent rektangel med en ganske mørk grønnfarge. Og så tegner du ut et rektangel som ligger akkurat rundt. Det krysset. Så nå fikk jeg et rektangel på 10x10. Det jeg brukte i min snekk, det var et rektangel som var 12x12. Men det går greit det her også. Så nå trykker jeg på den der, og så trykker jeg på fyll. Så fyller jeg innsiden av rektanglet, eller i dette tilfellet kvadratet, med grønn farge. Så lagde jeg øynene. Trykk på penselen, trekk penselen ned så langt som mulig, og trykk på svart der. Så skal øynene være sånn cirka der og der. Så lagde jeg starten på en tunga, sånn. Så dette er starten på hodet til slangen. Så det var det første jeg gjorde. Men nå skal jeg ta og runde av det hodet litt grann. Det var feil farge, beklager. Det skal være den. Så fyller det der inn, og så visker jeg ut. Dra den også ned så mye som mulig. Så visker jeg ut hjørnet på den her, sånn at hodet blir mer avrundet. Det her, den tegningen der, den kalte jeg for hode 1. Hode 1. Så for å lage animasjonen da, så kopierte jeg det bildet inn i det tegneprogrammet. Da trykker du på stempelet her, lager en kopi, og så trykker du på den. Da får du en nøyaktig kopi av hodet. Men det hodet skal ha en litt lengre tunge, så jeg trykker på penselen og rød her. Så lagde jeg litt større tunge, altså. Så det står 12x10 der, og det er passelig. Så lagde jeg en ny kopi. Den kopien skal være kroppen. Så da må jeg ta bort øynene inni her, og så må jeg lage strek der, og ta bort det røde som er utenfor der, og trykk på visken. Så da har vi tre bilder inne i slangen, kan jeg si, og den tredje skal jo ikke hete hodet tre, den skal bare hete kropp. Så kan jeg vise hva man kan bruke det der til. Vi starter nå på når flagget klikkes, så skal først denne figuren gå til bestemt punkt på skjermen, og det brukte den å gå til XY, får den til å gå til 0, 0. Det er akkurat midt på skjermen der borte. Så det er det første den skal gjøre. Så skal den gjenta noe for alltid. Og det er på gul der. Og så går det tilbake til blå. Nei, sorry. Den mørke lilla der. Og så trykker du neste drakt og drar den inn. Så hvis vi nå starter det her, så ser du at slangen skifter utseende. Den bytter fra det ene bildet til det andre. Det er ikke helt sånn det skriptet der skal være, men du ser hva de forskjellige tegningene
inne i figuren kan brukes til. Man kan skifte mellom de forskjellige bildene som er tegnet. Vi skal kalle den figuren, ikke figur 1, men vi kaller den for Snake. Sånn. Og så lagrer vi det her. Og den legger jeg i dokumenter, og der har jeg en som heter programmering, valgfag, scratch, Snake. Så kaller vi den for Snake Demo. Ja. Så der starter vi bare den. Så skal vi se litt videre på hva vi må gjøre for å få denne sneiken til å begynne å røre på seg.